Ja, her sitter jeg med to glade gutter I Bjørkbakken, Stjørdal. Ole Marius Ingvaldsen, du setter pakkerekord I dag, men du vann ikke renne. Hvordan føles det? Det var veldig artig å sette pakkerekord. Det var Stjernen var bare rett og slett litt for god på stil I helga. Ja, Andreas? Ja? Seier igjen? Føles bra? Ja, kjempebra. Herlig. Ok. Sesongen så langt ut da? Nei, ganske godt for den. Nådd målsettinga di? Ja, jeg vil si det. Ikke fornøyd. Ikke fornøyd? Ikke fornøyd. Nei? Begynner å bli bra nå. Har du for dårlige trenere, eller? Kan vel kanskje ikke skylde på dem, eller? Ja. Men av og til så gjør jeg det. Ja, men vi ikke ferdige med sesongen ennå. Vi har et NM igjen. Hvor en Henning var? Da I Nord-Trøndelag ganske fint lag. Så klart gullet. Dere går for gullet I år. Det har vært stigning noen par år, har ikke det? Høres veldig bra ut. Takk, Saka.